det blitt noe på deg i kveld? Nei. Kommer det til å bli noe på deg i kveld? Håper det. Det er det han håper på, og han bretter dem sånn. Og viser sine muskler på sine beste vis. Hvor skal du gå hen nå? Kjøper deg. Hvor skal du etter det? Jeg skal på en klubb rett der nede. Han skal på en klubb rett der nede. En klubb rett der nede. Det er det hotteste stedet. Full forvirring. Hva skjer i kveld? Hvem han har spilt? Selv om jeg er 40 pluss. Og jeg har sjarme selv om jeg er 40 pluss. Jeg barberer sida selv om jeg er 40 pluss. Har fine kjettinger selv om jeg er 40 pluss. For i kveld kan allting skje. I kveld er du 40 pluss. 40 pluss. Du skal på byen i kveld. Hva heter du? Fortell, fortell. Benedikt her. Benedikte, Benedikte, han tror hun er i syden i kveld, men hun er i Oslo i kveld, Benedikte. Hun har smuglet en øl med ut. Hun har smuglet en øl med ut. Hun har smuglet en øl med ut. Har du smugglet med øl? Har du smugglet med øl? Du må ikke smugle med øl! Kommer ikke unna nå! Ja. Er du helt seriøst? Ja. Hun har smugglet en til. Smugglet en til! Hun har smugglet en til! Hun har dobbelt smugglet øl! Hva hvis dere blir stoppet av polisen i kveld? Har dere unnskyldningen klar i kveld? Gå vekk! Lukk døra! Jeg vil ikke få fjernsyn! Pirat i kveld. Han pirat i kveld. Han vil ikke være med en hjelm. Nå stikker jeg faen det. Jonathan stikker. Jonathan stikker. Faen. Du tar faen. De havner på TV. Faen. Jonathan. Thomas. Han er redd for mor i rasien. Jeg skal gi deg mor i rasien. Han er redd for bestemor i rasien. Hva skal hun si? Ja, kom igjen! Må de kjøre pirat? Kom og kose dere!